Det å være ny som leder for mange ganske overveldende i forhold til at det en del kompetanse som skal til for også å få et godt lederskap. Og i utgangspunktet så kanskje man stiller med ulike handicap i forhold til alder, i forhold til bakgrunn man har, i forhold til at teamet kanskje allerede kjenner hverandre, og du kommer ny inn som en nykomling og skal lede et team eller hva som helst. Det mange handicap man stiller med. I utgangspunktet så kan det å lede andre oppleves som en alt for stor stol også å fylle for nye ledere. Og hvis man da i en startup og andre ting, så man jo da ofte ny som leder i forhold til at man eier bedriften, eller en del av bedriften i form av partnerskap eller andre ting. Så en ting som viktig å forstå da, det at for å få den stolen til å bli mer sin egen størrelse, la oss si at den passer til en selv, så det viktig å tilegne seg kompetanse underveis. Det ikke sånn at ting bare faller på plass i forhold til ting, fordi man kan ofte oppleve at man en god leder, at man da får til ting, men så fort, la oss si, det veldig lett å lede når ting går bra, men så fort ting begynner å gå dårlig, da det veldig kjipt å ha en alt for stor stol man skal prøve å fylle. Fordi da kommer man alt for kort i forhold til den kompetansen som skal til for å kunne dra folk i riktig retning, for å kunne tilegne seg tilliten som skal til, for å kunne etablere klare kommunikasjonskanaler, for å kunne, la oss si, fordele de ressursene som skal til, for også å utføre godt lederskap mot den visjonen som man leder mot. Så et godt råd for de fleste som nye til lederskap, det også utføre tiltak for seg selv i størst mulig grad for å få denne stolen til å ikke føles så alt for stor over den perioden som man da utfører lederskapet som man gjør.